Jesu navn, så nøyest det jeg gjør. Og jeg pikker litt video om den her vittlejeren inn i lampa. Meinard Svarstaløy, som atter byrstes til sjøvnarpen under kvöld, og sier til at man tilbyr ikke ikonen, man virer ikonen. Men hikk, när har føringar virst ikonen? Ongantur. Og tar som tilbyr ikonen, tar sig akkurat det her. We don't worship the icon, we venerate. Tar brukar av enskon ordet venerate, er katolikaner og ortodoxo. Og slærs du ordet venerate opp inn i språtan, så stender ha vira, ha meta, vira er 8 årene, men så stender også i høyra, ha undra. Og det er nemlig at det er det, man vil ikke vikenga til at man tilbyder, men så kommer en kona fram og gjør sånn her innslanen og sier også, altså, det er noe merselig, man kan godt gjøre et maleroi på 20 minutter, men det er, altså så stender vi en ikon og fengt noen og sier, men tar man gjort dette, da er det noe annet. Og hun sier, forstendig, hun vet ikke hva det er, altså det er akkurat annet. Det er godlhødd, eller godlhødd om hødd av noen halvgemenne, akkurat annet, hva er annet? Og hva er det her at venerate, ha, undra? Ja, men hikk etter ta, men som gjør det her som det vil gjørs i alle reier. Hvordan ser det ut, ta i deg ha undra, ta i deg venerate the icon? Hvordan ser det ut? Ja, men de punktera, de luta. Lykka som øyn, som tilbyr god, han lutar, han punkterar, og så luften for ur, og han boknar, og hensene for å sammen, er lutet for det her god. Er tilbyr til feir, så er det nye. Ta ut tilbyr god og i andre sannløka. Det er nemlig at det er, jeg har sagt det før, at det er avgoda tilbyan. Ta i god og er Mosebok 20, djever Moses til 20 bøyene, så sier han om Anna bøye, at du skal ikke gjøre til nekra mynd av goddømmen, hverst av noen ting i erva, eller av hjørne, eller underhjørne, ikke gjøre nekra mynd av noen, du varst. Og jeg heldur ikke av gode feir. Og så tilbya framfor myndene. Det er sjálv, at gjøre det er sjálv definisjonen av goda tilbyan. Du tilbyr ikke god, eller, lett okkur takka god. Du tilbyr ikke god, og jøgna fra mynd. Du tilbyr god, og i and og sannløka, eller slett ikke. Da sier Jesus og Johannes 4 vi samversko kvinnuna, samaritansko kvinnuna, at god søker slik at tilbya seg, som tilbyr han og i anda og sannløka. Hverst av hesum fjallen eller og Jerusalem skulle tilbya han, sier Jesus. God, altså skulle tilbya god. Men alla sted, god vil hava sannar tilbyar utom alla gjør, utom verald alla, som tilbyr han i and og sannløka, hvordan kunne det her? Ja, men så må det hava Guds anda. Det må være endurfødt og kjenne han, og litt opp høyla av hånden og tilbyr han, det stendur til Timotheus. At god vil at vi skulle litt opp høyla av hånden utan iving og trattna, og trattna litt opp høyla av hånden, og øyne for en steg og tilbyr god. Det er det som god vil, utan iving. Det vil si at du har en sannføring, du har sanna trygg utan iving. Du har sanna trygg, du tilbyr god litt opp høyla av hånden.
Men ein pastor av tilbyan øysnig til at luta. Det til, hva det til? I anki, og tu heila i god om min feir, alt. Det sjálv, såleis tilbyngar akten. Kvossu Jekta fyrir seg tøye og Peter kom inn til Cornelius høytning og gjerningen apostlene tudjo. Sars du, Cornelius hei se en angel kom inn til sin. Cornelius var en romersker her og han høytninger, men han søkte god ved ærlig hjärsta. Og så kom en angel til han sier, men han var sånn fraumur, men kjente ikke sannløygan, kjente ikke sanna god, men søkte. Og god sendte en angel til hans. En angel altså en ante, som utsendt fra gode, som sendte på, og som talar, du kan sutja han som en skidjande, lysande veru. Jeg vil si ønklar. Og tar av givet meg på, og sagt meg kvært, og så har vi aktat der. Eller, ikke. Men jeg lod ikke for ønkelen. Nei. Altså, vet du, en angel og to som godspaten, altså, han har sendt på fra god. Den eneste som tilbyr, det god feir, og god son, og god halka andan tilbyr ongan annan, og jeg har undre ongan annan heldur. Og så slett ikke nekra mynd av nokron såkallan halgemenne. Og i Nødja testamentet vil det også om tei høylav, og det tei som av sonnen frelst og tryggvande. Det öll høylav, det halka jo Jesu blaue. Her ingen mer høylar enn nekkar annar. Vi litt ikke, du veist, nekkar opp. Den øynast som hevjaur opp iver alt, det god. God feir, god sonur og god halge anden. Det her at utnevna halge menne, som kyrkjan kan bestemma hver halge menne, det høyendømmer. Det høyendømmer. Det du ikke rett til. Til ødel til frelst du høylav, og det frelst du ikke. Og i tommen ortodox, middel til ortodox og middel katolikkene skal du løyda vel å finne nekran høylajan. Det tog så øyla nei etter at gjøre så øyla høylavversk som skulle uttrykke til at det høylav. Maur Teresa og alt det der brasier. Offrast så holdt rævligt og gjøre. Og så leser du personlige skriften her, og der børsene til Maur Teresa. Hvordan er ufattelig Maur hun var. Som man sjål fuglafer sier, Maur som Teresa. Deia Maur, deia utkort Og så skriver han til at hun er anka vissu om frelso. Alt bare en vevn, det han vevnen som drøyver deg, men de arbeider ikke ut fra en kvildar støv. Det gjør godsbatne. Godsbatne handlar ut, det renner ut fra en livande kjelto, tog at han som djever og løvsens vatten, han bor ut under kvie, og henne fra renner ut livande vatten, og det bare så, det naturligt. Men for jeg kom atter til at her vi ikonen tja svartaløy, jeg kan ikke kalla han bjerstaløy, han alt annet enn bjerstur, han krunka svartur, han hever bægi hånden og hela og kvusl ser i hente. Han en devel i manna lujtje. Kvart som orla minne. Men det måste du ikke si. Han prester nå, han andre prester satans. Ein vittløyare kommer inn og legger seg så nær og pæt
alltså, du vet, han drever den vägen. Jag følte skal fære at venerate the icons. Som de har kallat det i åra rett innenfor katolisismene, men sørst du hva de gjør, og hygger du etter aktene, så det tilbyan, men man vil ikke kalla det tilbyan, for man tåler ikke det. Så hvis vi sier at det kallar det tilbyan, ja, men så vi avgått av tilbyan, og det jo. Du sier at det et år som skal vittløya feltje. Hatt det, men akten tilbyan. Jeg tar seg om Petrus og Cornelius igjen. Han kom inn, vet du, og angelen sier kalla send på etter Petrus som bor i gøtene bøyene. Så øynen søymene. Og tar færre så kalla han her, og han kommer her, og tar han, nå alt folk savna sammen her, at jeg bor etter honom. Og de vet han ikke, og tar han kommer inn, så fattler det honom til felta. Og hva sier Peter? Røys deg opp. Eller han sier faktisk vi Cornelius og andre, altså, røys deg opp. Til at jo med vår ønske tid. Til at jeg fattler honom nye sånne. Det helt han være goddammelig igjen. Og fattler, og lut av. Lutingen en tilbyngarakt. Det er ikke også ut i åpenberingene. Johannes, felt angelen til fauta som hei tala visse. Og angelen vil ikke vite av tøy. Røyste, tilby god. God tjener gods ønske to. Hatt det. Og kvosso vira og ha undra, som det sier. Jeg sier falskene ikonen her. Det vi at luta og kyssa. Kyssa, det sørst du i allen ortodoxen kyrkjen, det fullt av ikonen, det brenner røygels, og så stender det, og det nå har jeg alltid telefonen vi i hånden, men det har alltid hendene sammen sånn her, det var som bøtten gjør at det BFA var, det var hendene sammen sånn her, og så luta det, og så be til halvdjemenn, og tilby halvdjemenn. Kam høyen dømer. Og så musta det halvdjemenn. Og det var 8 halvdjemenn for hesa trobelaga, 8 halvdjemenn for sjåmenn, og 8 halvdjemenn til hvis du tjona trobelagar, og alt det her. Og det var mina svarta vi får inn til førjer. Og han brukar akkurat som liggen som katolikkene og ortodoxo. We don't worship, we only venerate. Og venerate og så brøtt ord, det kan tøyas, som vi sier, det kan tøyas alt fra bare vira, og det sier mener Bjartali, vira, men egentlig det ha undra, og ha undra det kvett. Som man da kona sier her, jeg vet ikke, man kan gjøre et malerøye på 20 minutter til ikke, men tar man gjør en ikon på 20 minutter, så det noe annet. Det ikke det samme. Ja, hva det ikke det samme? Tøy at du har malet der en avgod, som i prinsippen krever tøyna tilbyan. Du bruker det til hvert, at henge opp, du gjør det et altar, annakort ut under såkallat kyrkjo, eller har man kjøttet sjálvun, som tar du hever det her. Det som en husgoder til en buddhiste. Han hever en liten god her i hjørnen, og en liten borren her, så hever han stearinljøs, så hever han sånne bøner som der framfor Buddha. Det akkurat det samme som hender. Ja, hvor det her, altså myndet de her? Sankta ditt, sankta datt. Og hva kommer til å kreve av der? Det du forhekser menneska. Ja, du setter stearinljøs her, tendrer stearinljøs, og røykelse, og lutar. Og tar seg for en tilbya og en avgod. God har ikke tunna bønner tjøkna det her. Tar seg frafadlen og forganta.
Og oi ha undra, at undra at vera, det at vera drukken, ørskjemlaur. Det lukka som a standa skøyta, a purasta forgantaur. Det. Det a standa og undrast. Hva det? Det a vera trillig arvide. De som tilbyr ikonunar trill og i arvide. Og hva det i arvide av? Det var drutje av hårdøms vojne skøtjunar ur om. Meinar svartalui skåntje du kun skøytfull av hårdøms vojne skøtjunar ur om. Han en helvetes hundur. Han en hel hundur, meinar svartalui. En hel hundur. Hek, oi Exodus 20. Ja, han en hel hundur, hva det? Han sviker profeter. Ein som kjemur som ein apostel herrans, men ein ljós angel. Ein som brøyte seg til å være en apostel, en herrans tjenare, men det ikke. Vi kan lese dette nå. Exodus 20. Vers 3. Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image. Du skal ikke gjøre det her nekra rista mynt, høgta eller rista mynt, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Så sier han hvor du skal gjøre det. Thou shalt not bow down thyself to them. Du skal ikke gjøre det her nekra lujtje, nekra luknelse, nekra lujtje. Sjå han det, jeg har først King James som ligger der. Jeg helt han lå her ivrig. Exodus 20. Tu skal ongar godar hava undan mer. Tu skal ikke gjøre det her nekra rista mynt, Edla nekran luikeløyka av nokon tinkje, som i himne fri åman, edla som i hjørne fri nian, edla som i vattnen under hjørne. Du skal ikkje bodja nyer til sjálvan fire tøymon, edla tjena tøymon. Tjena. Det for akta, for øktast og akta det Tu at herren god tøyn i ein ostbredlen god. I, thy Lord, am a jealous God. Heimsøkjande misgjer fedrana man i bøtnene hinun tria og fjore attarlige, tja tøymon som heta med. Og søgnande miskunn tusundun av tøymon som elska med, og halda bøyene som elska med, og halda bøyene som Og åtta hans bovun til at du ikke skal gjøre der nekran luikløyga av nøkron tinkje. Jeg sier goddømne, men ja, det egentlig nøkron tinkje. Det vil si at hverskje gode sjálvun, etla Jesus, etla anglun, etla heilig andan, etla nøkron såkallan halvgemenne, etla nøkron tinkje som du får luta fyrir. Det uiroknar halvgemenn. Det uiroknar halvgemenn finnes det ikke. Men det uiroknar til at det som det kallar halvgemenn som det gjør altså en ikon en godamint. Og i sånne klassiske mersking. Det maler han over godle. Godle som de høtte. Nei, det heter et goddamlet menneske. Halvgemenn. Det det ikke.
Vi skulle tilbya god. Det stender Kolossebrevnen. Altså det er opplåst og vittløyerne tar tilby enkler. Du skal ikke bodja nyer til sjálvan fyrirtøymen. Mynden. Og til til, hikk etter du inn i netten, prøv å googla det. Googla til dømes Putin. Putin kissing icon. Putin kissing icons. Så sørst du inn i fullt av mynden. Eller hikk bare til, hikk, da løyte på venerating icon. Venerating an icon. Venerating an icon. Så skal du nok få suttja. Hvert venerating icon, hvordan det ser ut, tar i folk, som mener Svartaløy sier, virer ikonen. Ja, det ser ut som tilbyan av en godament. Og tog at det er dette er. Det er det som gong fyrir. Og en vittløyere, han avdugar ikke hvert han egentlig vil. Han tog brukar han smørmjuka rødt, og han brukar år som legger seg opp tog, som det egentlig er. Det er det samme vi sodomien. Man brukar år, man skifter syndene ut ved en år som har en avskiltjan flavør. Nei, det er samkjent. Og det må ikke være homofober. Altså, så køyrer man til massivt i 20 år sånne propagandamaskiner. Og så tår han ikke sier noe mer. Men sannløsene er det samme enn at det er en anstykkelig synd. Og synden øyter sodomi. Det er en alltid ytter. At det er sodom og synden. Ja. Det var et annet som jeg snakket mye annet at jeg skulle lese. Jeg glemte hva det er. Ja, Johannes 4. Man spyr man bare hele antall hjertan. Hva det skulle minnes? Det er Johannes 4. Halleluja. Okay. Jesus tar han tåsar vid samaritanske kvinnorna. Fra vers 22, Johannes 4, 22. Til tilbya, det kjenner ikke kvært. Til tilbya, det kjenner ikke kvært. Vita kvært vi tilbya, altså jødene mot samverjan her. Du har frelse fra jødene, men han tog med kjemur, og nå ta henne sånn og tilbyerne skulle tilbya feiren og i anda og sannløyga. Hvor var han tog med kommet da? Til Jesus var kommet. Han var kommet til å gjøre fullkomna sottar gjer, og han som tror personlig, og han sier uttalt av blå, og Golgata krosset ser til frelso, at det er rindan og borgan, for han sier synd personlig, for asjøvn Guds feirs i himne, og jeg personlig hjertet trygg at her, og liver og ljøsene av tog, skuggan av tog, han er frelstur. Tog han sier synder i sauna her. Tog delar halt ikke anden i hverandre. Halleluja. Ja. Det som er halka, det er gjort klart til halka andan at bygge ui. Men her som synden ikke sauna, her som ikke finnes hjertatrygg av Jesu Kristi blå, her kan finnes alt annet. Og et hierarki av presten og kardinalen, og en bispor her, og en pave her. Men er ikke personlig hjertatrykk og uttalt av blå Jesu Krist, så er synden her nærværende. Og det er ikke rønsa borster. Hikk. Du er ferdig en søkers løykere tilbya seg. God er en ante vi står da. God er en ante. Og tar som tilbyr han, må tilbyr han i anda og i sannløyga.
Halleluja. Kvinnan sier vi han, jeg vet at Messias kjemur, som kallar av Kristus. Ta han kommen vil han si okkur öll ting. Jesus sier vi hana, som taler vi til, han. Hvor? Messias. Jesus Messias. Så sier han i vers 43, Jesus sier vi tar vi mennene som kommer ut at suttje han. Nei, vi lærer sånn han sier det her. Mætur moin at gjøre vilja hans som sendte meg, og at fullgjøre, vers kansere. Johannes 4, enske King James, ja. Halleluja. Underfullt. Hette at hitje på Jesus sjálvan, det underbarst, det underbjarst. Her mykje byrsta, her bjarst. At det har sin andlige eio vent av Jesus. Ja, and to finish his work, to si fullgjera, ikke fullføra. Du, hva sier Jesus av krossen? Han sier i engelske King James, it is finished. Og hva sier han i første King James? Det fullgjørst. Du sier han her, og fullgjera, verskansere. Når var det fullgjørst? Av krossen. Så sånn det et her knutt til hans enda versk, som krosser versk hans, frelseversk hans, frelser av munns, og frelser av tunns. Vent, svarta lui reiv, og let ut attan undan, mykje svart, stinkande skutsk, hånden oppi grån, hvers morla minne, og bispe, og katolske kyrkjene, og ortodox, og Marie Mussaren, og alle som, ja, man tar så nekver, jeg tar alle vittløyter. Vi hava ljøs gledebåskaparins, og det hava tar ikke, tar vi slett hva det dreier seg om, altså jeg som genga røytelse her, så kommer han med over her, får noe godt større kron, og hatt noe viftar, onkel røytelse, onkel gonger at han fyrir en slett vatten. Hva er det her? Er det gamla testamentlige prester? Anki forstendig neka, alt så funnt godt, og ikoner, alle min rundt. Og så stender onkel og mest synker akkurat her, anki skile neka, og det alt forganta i. Forganta lorst enda pakk. Nå, la meg ikke lorst enda pakk. Neiers mennesker, heldur. Stakkalavatter, heldur. Det var det som skulle sige. Forganta stakkalavatter. Forganta stakkalavatter bakk. Stakkalavatter bakk. Men Svartallu, han lorst enda. Som jeg sier, en hel hundur, og hvordan tid flest du kunne genka kyrkjøkjånen. Og djev noen nekran stod, altså, hvordan de ikke kunne bare vente noen reiv, som jeg sier, og lete ut at han undan, det undrar meg. Det har undrar meg. Jeg søtter på at jeg som fullstendige ding-dong antallet. Ding-dong, ding-dong, det synger for øyren. Nei, så at det ikke til å si, men jeg skrev i Svartaløya brev, og jeg prentet ut hentan teksten her ur King James, ur Exodus 20. Definisjonene av hvert ikonaroi det akkurat det her. Ta du gjørst av disse myndene her, at ta luta du for myndene. De slipper ikke luta for Peter, de slipper ikke luta for øynklene som taler, Johannes slipper ikke luta for øynklene. Så Josva kapittel 5, vers 14, her lutar Josva for høvdingene for herlige herrans. Herlige herrans alle øynklene. Men det høvdinge iver herlige herrans. Og det det samme som herre herligene. Høvdinge iver herlige herrans. Det det samme som herre herligene. Og herre herligene Jesus.
Han iver allan anklene. Han ikke en angel. Han iver, han gjør dem ordrar. Så han som kom til Josva her, og sier seg for høvdinga iver herre, iver herlige herrans. Josva knela i her, og Josva 5:14. 15. Og han slapp det. Han fikk ikke på om å røysa seg. Kvoi? Du, det var Jesus. Jesus avgjør hvis du ikke varst det. Han kan vise seg i Gamla testamentet. Høvdingen er herlige herrans. Her kommer han med over og like om du skapet. Det er ikke god for eier. Hva var det så? God soneren. Ja, du kan lese det, Josva 5:13. Lad meg lese det for deg. Fra 13. Og det er bare å ta Joshua var ved Jericho, at han lytte opp egen sønnen og hukte, og så i det stod han med av honom vi svører som en dritten som i hånd, og Josua for honom, og sier vi han, du fyrir jokken, eller fyrir motstandaren nokkara? Og han sier, nei, men som høvesmæver fyrir herlige herrans de nu kommen. Høvesmæver av herlige herrans de nu kommen, og Joshua fell og anlitt sutt til gjerrar, og tilbe. Hvor tilbe han? Tog han fell og anlitt sutt, han luta i. Han punkterar i. Det er sagt flere steder i evangelium, når folk kom til Jesus, det er fotlet til fot og tilbøy han. At luta så sånn her, og etter at du bukkar, sånn her, du vet, jeg bukker for det her, du bukker for meg, det er bare, hei, altså, du vet, men det er mer enn det. Det er ikke bare luta så nikt, det er de punkterer framfor ikonen, og de skulle tendre ljøs for dem, brenne dem, gjøre dem et offer, og ta være be til deg, og hvorst vil det tilbyen. Da God ser at her, så ser han bare avgoda tilbyen. Hikk og Ezekiel 8, at det er avgoda tilbyen. Og sier vi han, hva sier Herre må vi tjener oss inn? Og høvesmæverne herlige herran sier vi Joshua, løys skegvtøyn utan av høvdetøynen, til steg hver at du stendurst høylagt. Og Joshua så gjør det, hvor var steg her høylagt? Til God vær her. Guds nærvær være bønt her, og konsentrere i en av sin steg, lykka som ta i Guds rød tala i vi Moses, ut fra brennande runden. The burning bush. Ikke egentlig tørna runden. Ja. Og Moses får vite det samme, for urskavnen til steg hver at du stender til høylagt. Så han gjør det. Hvor er det høylagt? Han gjør høylagt utan goder her. Ja, halleluja. Og affære inn i en katolska kyrkju, eller ortodoxa kyrkju, eller inn i glivra kyrkju. Så vann høylagt som det kan være. Guds hus i Røvrik. God bor ikke i husen gjørten vi hånden. Han flytte ut ur tempelen i Aralf Fjers, ta i forhengje skrattnei, så han tar han ikke bo i nøkron mannagjørten huset. Han bor i sin andlige huset, her som de frelst og livande støynar, og de var bygd opp, og til til samans gjerst og tempel herrans og i andan. Ja, han dansta til. Efesus 2. Efesus 2. Efesus 2, 19. Nu, tessvegna er det til øymøyra fremmander og utlendingar, men samborgarar vi tar en høylav. De høylav. Det er ikke katolsk halvgjemenne. Nei, du er høylaver hvis du er høylaver.
Så til bare til at halka vi og av Jesu blåe, og av til at halka anden bor ut der av sånn. Så det høylav. Vi tar høylav, og av hushalde gods. Og vera bygder oppa grunnvøll apostlarna og profetana, Jesus Kristus sjálvur verande høvus hodnstøyneren. Og i kvarjon allur bygningurinn, hørskelja skipaur saman, veksur et høylavun tempelet ui herranun. Og i kvarjon tid øysene vera bygder saman, til en bostad gods, tjøknun andan, vid tempel, samla. Det er hver seg men også samla. Vi vet at det ikke er likan til tempel halga andans. 4 Korint 6, 9. Kom her. Sånn her på, ja. Sånn her, ja. Så er det 4 Peter 2. Fra 4. Fra 3. Om så veri at tid hava smakka at Herren er nøysamur, til hvers kommande, som er en livande støyne, vurst vreka av mannen, men utvalder av gode og dyrabærer. Tidøysene, som løvlige støyner, fotra løyve, støyner, vera bygder opp av et andligt hus, og et høylagt prestadømme, at offre opp andlig slateroffer. Ikke røykjelsesort. Ikke katolskar messer, latunskar katolskar målapuk messer, nei, andlig slateroffer. Gautækjelig tja gode vi Jesus Kristi. Halleluja. Vi er lovlige støyner. Ja. Og Peter var så den første støyneren. Men Jesus bygde og bygger ikke sånne kyrkjo av Peter. Han bygger sånne kyrkjo av til åpenbering som Peter hei av hver Jesus er. Tøy var han og livande støyner. Men kletteren er og vær alltid Kristus. Han er kletteren. Peter er ikke noe kletter. Peter er støyner. Den første livande støyneren. Den første som heter åpenbering. Han heter åpenbering som Arjen Hinner. 12. Og Arjen Hinner 11. Det er det. Amen.